på å bli tatt med på tur av ulike organisasjoner, bedrifter, folk som har samfunnsengasjement. Og en ting har slått meg, det at når man skal gjøre et partivalg, så er det ikke nok å bare spørre hva er viktig for deg. Det er nok å spørre folk, hva er viktigst for deg? For til sjuende og sist så må politikerne prioritere. Man kan ikke prioritere alt man synes er viktig, men man må prioritere det som man synes er viktigst. Kunnskap er det viktigste for meg de neste 4 årene. Uten kunnskap, som Lars Bonheim sa, så vil man aldri nå lavutslippssamfunnet. Og vi vil aldri kunne klare å skape de nye arbeidsplassene som skal være denne grunnlag for morgendagens velferd. Det er et paradoks at de siste 4 årene så har Norge hatt 100 milliarder kroner mer å bruke på gode formål enn det man hadde i 2005. Likevel så har man hatt en regjering som har innført et hvileskjær i utdanningssektoren, og som har kuttet bevilgningene til høyskole, universitetene, forskningsmiljøene. Ute i Norskehavet så har det de siste 60 årene vært et skip som har samlet verdifull data til klimaforskningen. Om denne regjeringen får fortsette, så vil dette skipet bli lagt ned fra 1. januar 2010. Her er det unik data som skal fortelle oss hvordan vi skal unngå en alvorlig klimakrise, som man bare legger ned ved et pennestrøk. Det er det motsatte av det Venstre vil. Vi vil gjøre satsing på forskning, utdanning, til vår første prioritet når vi skal sette sammen vår budsjett de neste 4 årene. Kunnskapet starter opp før. Det starter i skolen. Og er det ett område som ofte blir gjenstand for veldig masse symbolikk, så er det skolepolitikk. Venstresiden, høyresiden, som krangler seg imellom om symbolsakene. Hvis du skjærer vekk alle de symbolsakene, så er det én innsatsfaktor for en god skole som Venstre er særlig opptatt av, og det er lærerne. Alle vi som enten har barn i skolen, som har vært i skolen, eller som er i skolen til daglig, vet at lærerne er det aller, aller viktigste for det utfallet du får. Og da er det 2 ting Venstre vil ha. Vi vil ha flere lærere, og vi vil ha dyktige lærere. Det er lærere i dag som ber om å få et tilbud etter- og videreutdanning. Jeg møtte selv en spansklærer i går som ble utdannet på 70-tallet, som sa at hun gjerne vil ha påfyll, men fikk det ikke. For Venstre, kom i Venstre posisjon, så kom vi til å foreslå et kompetanseår for lærere, som gjør at lærerne etter et visst antall år bak kateteret kan gå ut av skolen for å få faglig påfyll. For så å komme tilbake enda mer oppdaterte, enda mer initiativrike, enda mer motiverende for elevene. Politikk handler som sagt om å prioritere. Venstres første prioritet, det er kunnskap. For uten kunnskap så når vi ikke lavutslippssamfunnet, og vi tar heller ikke skape de nye bedriftene som vi trenger for morgendagens velferd. Kunnskap og Venstre, takk for meg.